ikke svare på noe. Jeg kan ikke fotball. Eller jeg har ikke noe spesielt sånn kunnskap om fotball på en sånn vitenskapelig måte, men jeg har jo fulgt med fotball lenge. Men når Drillo skal diskutere fotball, og han spør da, ja, kan du noe om dette da? Han elsker å spørre presset på å komme med. Så svarer gjerne Trud Stærlig, jeg har fortsatt sett 12-1500 fotballkamper. Så sier Drillo, ja, jeg har sett på været i 65 år, men det er ikke meteorolog for det, sier han. Og litt av den, jeg har en sånn helt sånn værmannstilnærming til fotball. Jeg vokste opp med å ha spilt fotball, og sånn sagt jeg har dømt fotball. Men jeg kan jo ikke fotball sånn som disse herrene, så svarene må komme herfra. Men jeg ser jo og konstaterer at det snakkes om krise, at det er kampfiksing og korrupsjon, at det er masse mangel på fair play, at norsk fotball er der i en bølgedal, publikumsvikt og så videre. Masse negative ting rundt fotballen i Norge. Og spørsmålet er om det har en årsak i historien, om det er noen foranledning til det, eller om det er en forbigående fenomen. Og spørsmålet er om vi skal gå helt tilbake til røttene og begynne med fotballens opprinnelse og prøve å finne noen forklaringer på dagens status ut fra det som har skjedd opp igjennom. Så Matti, hvis vi begynner med opprinnelsen, når begynte en å spille fotball, og kom ballen eller målet først? Ja, det kommer jo an på hvem du spør. Hvis du spør en bergenser sånn som jeg, så vil jeg jo svare at det begynte i Bergen i 1886. Da ble det spilt den første oppvisningskampen i fotball i Norge. To engelske lag fra en engelsk marineflåte som var på besøk i Norge, spilte oppvisningskamp i fotball. Det endte selvfølgelig med rettssak, tiltale mot arrangøren. Ikke fengsel, men en saftig bot. Så da har du etablert den linjen helt fra begynnelsen. Hvis du spør en kineser, så ville han sagt at det var i Kina det begynte. Kuju var et spill de spilte i Kina for ca. 2000 år siden, som minnet ganske kraftig om det moderne fotballspillet. Men det går ikke an å etablere noen røtter derfra til i dag. Så vi må nok til England. Og det er jo ikke tilfeldig at fotballspråket er engelsk, at ord som corner, offside, keeper er dagligdags i fotballspråket. Det er nok der vi må se. Men spillet som vi kjenner i dag, ligner det på det opprinnelige? Eller har regelverk og rammer gjennomgått dyptgripende forvandlinger, sånn at vi knapt nok kjenner igjen det de holdt på med i utgangspunktet? Jeg tror nok ikke vi ville kjent igjen, eller kalt det for fotball, det en drev på med på den engelske landsbygden for mange hundre år siden. Altså, fotball ble jo forbudt i England av den engelske kong Edvard, et eller annet som jeg har glemt nå, i 1314. Det var første gangen fotball ble forbudt i England. Etter det så forsøkte engelske konger og andre makthavere gjentatte ganger å forby fotballspillere. Og det var jo fordi det brakte med seg så mye bråk og ødeleggelser, skade på liv og eiendom. Folk knakk beina. Kongene ville heller at de skulle trene bueskyting og andre mer militært nyttige øvelser. Men også de der materielle skadene. Sånn at det var ikke noe som var populært blant de som satt med makten, rett og slett. Men dette var et spill så det masse ballspillelementer i seg. Altså, en kunne bruke hendene, en kunne takle relativt kraftig. Det var ingen dommer på banen. En spilte etter sedvane. Og den kunne variere fra sted til sted. Så det var et spill med mange spillelementer i seg. Og du må gå frem til midten på 1800-tallet før disse elementene skilte lag, sånn at du fikk ett fotballspill, sånn som vi kjenner det i dag, og ett rugbyspill, sånn som vi kjenner det i dag. Og så har det utviklet seg og spesialisert seg enda mer, disse spillene. Men vi må såpass langt frem i tid. Men det høres ut som det var et spill som var farlig for de som drev det. Altså, det var utøverne som var beina, og ikke supporterne som slåss med hverandre. Nå dukket supporterne opp. Nå ble det et tilhørighetsspill, noe som folk identifiserte seg med, der folk fikk helter og og idoler de kunne dyrke. Det med idoler dukket nok ikke opp før kanskje de moderne massemedier i England, særlig fra 1930-årene, så får du de første sånn heltedyrkelsen, at du får sånne spillere som Arsenals Ted Drake, som blir veldig kjent, og som det er bilder av i avisene, og som står på fyrstikkesker og andre ting som kan brukes som suvenirer, etc. Men som publikumsidrett vokser det frem, kanskje særlig fra 1880-årene, hvor på en måte hegemoniet i spillet flyttes fra London-området og fra kostskolene i Sør-England til industribyene i Midlands og Lancashire, særlig delvis da George. Altså det er vel i 1882 eller 1883 at Blackburn blir det første ikke-kostskolelaget som vinner den engelske FA-cupen. Og siden den gang så har på en måte, så flyttet hegemoniet seg nordover. Og så etablerte man da, først så ble profesjonell fotball tillatt fra 1885, en praksis som i virkeligheten hadde foregått en god stund i Nord-England. Og fra 1888 så etablerer man da The Football League, som blir en konkurrerende organisasjon for så vidt til FA-gruppen. Men The Football League er da en organisasjon som i første omgang bare har medlemmer fra Midlands og det nordlige England. Altså når Tottenham vinner FA-cupen for første gang i 1901, tror jeg, så er de fortsatt ikke medlemmer i The Football League. Og det er vel Arsenal som er den første klubben sørfra som deltar i Football League. Så det er et rett sånn nordengelsk fenomen, og de har arbeiderklassen som tilskuere, og de har arbeiderklassen som spillere. Og de henter da inn de er ganske rå på å kjøpe inn spillere, for eksempel. Når Liverpool ble dannet i 1892 etter en konflikt i Everton, så spiller de første kampene med nesten bare skotter. Så fra starten av i 1885 var det sånn som da NRK hadde tippekampen, at alle kom fra Midlands og sånn? Ja, det var fordi NRK bare hadde rettigheter fra Midlands, men det var et veldig tyngdepunkt i nord- og midtlengeland. Det tok lang tid før London-området, som var FA-dominert, ikke sant? Før de aksepterte denne profesjonelle fotballen, og at det skulle være mulig å drive kommersiell virksomhet på grunnlag av fotball. Det var noe som FA på en måte forsøkte så lenge som mulig å holde på armlengdes avstand. Men spillereglene, nå fant jeg ut at jeg måtte ha de samme reglene for alle kamper, både i England og i land engelskmenn reiste til og viste frem dette spillet, sånn som de gjorde i Bergen, sånn at Brann fikk et fortrinn. Det er jo litt innfløkt det der, for i og med at England var tidlig ute, så var det jo der de etablerte spillets regler. Og de laget jo et eget organ, det som i dag heter International Board i FIFA, ble startet i England i 1882, mye årstall er nå. Og det var jo lenge før FIFA ble startet, altså det internasjonale fotballforbundet. Så engelskmennene hadde herredømme over reglene helt fra starten, selv om de ikke brydde seg med å være med i FIFA. For hvorfor skulle de det? De kunne jo fotball bedre enn noen andre. Så de holdt seg vekk fra det internasjonale fotballarbeidet i veldig lang tid, med vekslende hell med den strategien. Men altså reglene ble da gradvis utviklet i England, i og med at Football Association, det engelske fotballforbundet, ble dannet i 1863, så hadde de sine regler. Og de markerte seg fra rugbyregler og andre regler. Men oppfinningen av fotballspillet, for å kalle det for det, det fortsatte jo utover 1800-tallet med for eksempel regler for mål, utforming av et mål, regler for ball, størrelse for ball, regler for innkast, regler for hvordan keeperen skulle agere, regler for at det skulle være én dommer på banen, kom jo såpass sent som rundt 1890. Tidligere dommere kunne bare gripe inn hvis kapteinen på etterlagene ba om det. Er det sånn at reglene har vært bortimot uforandret, og at det er en styrke i fotballen? Eller har det vært stadige skiftninger og stadige nyvinninger og stadige endringer som har revolusjonert fotballen og gjort den annerledes? Nei, altså etter at ting har falt på plass med straffespark og dommer og målstørrelse og sånn på slutten av 1800-tallet, så har reglene i fotball vært helt ufattelig stabile, egentlig. Den siste virkelig store endringen av fotballregler fanns det i 1925, hvor man endret offside-regelen på en ganske drastisk måte, ved at man reduserte antall spillere som måtte være mellom fremste spillere og egen mållinje fra 3 til 2. Det førte da til en umiddelbar økning i antall skåringer på ca. 40%, men det gikk bare en 8-10 år, så hadde det normalisert seg. Og det gjorde det da først og fremst at Herbert Chapman, som var manager i Høddersyn og senere Arsenal, fant ut at man måtte trekke senterhafen tilbake som det som vi i dag kjenner som midtstopper, ikke sant? Man tok sine forholdsregler. Siden så har det er mange endringer som er skjedd, som har påvirket måten fotball spilles på, men det er ingen som har dramatiske endringer av selve regelverket. En av de viktigste endringene som har skjedd etter 2. verdenskrig er utvilsomt regelen om innbyttere. At klubber kan få bytte nå inntil 3 spillere i løpet av en kamp. Det var jo så sent som i cupfinalen i England i 1965, så spilte jo Liverpools venstreback Gary Byrne nesten hele kampen med brukket kragebein fordi det ikke var lov om innbyttere. Og de måtte på en måte kamuflere at han hadde brukket kragebeinet ved å bruke han så lite som mulig, men han fylte sin rolle likevel. Sånne regler som for eksempel 3 poeng i stedet for 2 for seier og sånn har nesten ikke hatt noen betydning for fotballstrategi og sånne ting. Hva med tilbakespillsregelen? Ja, den har økt flyten i spillet, men den har hatt få konsekvenser for hvordan lagene legger opp spillet. En ting som derimot har hatt store konsekvenser, det er at regelverket når det gjelder taklinger bakfra og sånne ting er blitt strammet inn og slått hardere ned. Altså fotballen ser ganske annerledes ut enn for 30 år siden på grunn av sånne ting. For eksempel at Lionel Messi har mye bedre arbeidsforhold som spiss enn Diego Maradona, som ble sparket ned nesten før han fikk ballen, uten at det fikk så store konsekvenser utover et frispark. Så de siste 20-25 årene så har akkurat det har påvirket... Men mer håndheving av regelverket? Mer håndheving av regelverket enn å endre selve regelverket. Jeg kan jo nevne at denne endringen i offside-regelen som vi snakket om, det var jo faktisk bakgrunnen for norsk fotballs første gullalder. Altså det berømte bronselaget fra 1936. Det hadde jo bakgrunn i at den første visjonære norske fotballlederen, Asbjørn Alvorsen fra Sarpsborg, med en fortid i Hamburger sportsforening, at han innså at norsk fotball måtte spilles annerledes. Jeg måtte ta hensyn til de nye reglene og gjøre sånn som Arve var inne på, altså justere forsvarsspillet. Og det interessante er jo at det skapte en enorm motvilje i Norge. Altså masse avisinnlegg og eksperter og forståelsespåere som var sterkt imot denne såkalte vitenskapeliggjøringen av fotball. Altså han innførte jo trebekk-systemet. Og av motstandere så ble det kalt for trebukk-systemet. Og folk var ikke kommet for å se fotballag kneg over hverandre rent vitenskapelig, ble det skrevet. Sånn sett ligner Asbjørn Halvorsen litt på Egil Drillo i 1990-årene. Ja, bare for å følge opp det, så er det jo, altså både Norge og England har jo tradisjonelt, i hvert fall for Norges del frem til Drillo, så å si, hatt et ekstremt sånn antivitenskapelig syn på fotball. Altså fotball skal først og fremst... Fotball er inspirasjon, impulsivitet, kreativitet, etc. Og det å låse dette inn i vitenskapelige analyseformer, det vil på en måte ødelegge spillets sjel, som det heter. Det har vært veldig tydelig, og det har også gjeldt i England. Selv om Herbert Chapman var en ekstremt suksessrik manager som på mange måter var forut for sin tid, så er hans virkningshistorie, selv i England, veldig begrenset. Og andre managere som hadde suksess med å gå frem på litt sånn radikale måter ved å gå vitenskapelig til verk, som for eksempel Stan Cullis i Wolverhampton i 1950-årene, som samarbeidet med den berømte Charles Reap, som satt og talte antall passninger som skulle til, som man kunne ha før man skåret og sånn. Cullis brukte Reap som konsulent, men han har også hatt ekstremt liten virkningshistorie på engelsk fotball, hvor det er på en måte det er Bill Shankly eller Matt Busby som er heltene som stolte på de tradisjonelle engelske dyder om trust and dedication og viljestyrke og sånt. Det er det som har skapt den engelske fotballen. Og der har nok Norge og England hatt mye til felles. Jevnfør for eksempel da motstanden Gunder Bengtsson, da han ble leder i Vålerenga i 1983, som vant alt som var, men som likevel var veldig upopulær blant store deler av publikum, fordi fotballen ble så kjedelig. Han ble kvitt publikum. Men hvem spilte fotball fra starten? Var det sånn overklassefenomen, eller var arbeiderklassen som kom opp av gruven og sparke ball til hverandre? Er det en myte til en arbeiderklasseidrett? Nei, det er både og. Altså, hvis du snakker om England, så har jo det en lengre historie der spiller vekslet mellom et folkelig spill altså de mange årene frem til 1800-tallet, så var det en periode der fotball ble ivaretatt, og regler ble laget på engelske kostskoler. Og der gikk jo sønnene av overklassen. Så i en periode så var det disse som hadde hegemoniet på spillet. Så skjedde den symbolske overgangen i 1880-årene, der den engelske arbeiderklassen virkelig gjorde det til sitt spill. Altså i motsetning til rugby da, som en skulle tro var et mer brutalt spill, som er et mer brutalt spill, men som ble overklassens spill, i hvert fall rugby union. Mens fotball altså ble arbeiderklassens spill i England, helt til de siste 10 årene, der du kan si en mer pengesterk middelklasse har kommet inn igjen. I Norge så var mer dette middelklassepreget på fotball sterkt de første 10 årene. Det var ved skole i de store byene at fotball slo rot og etablerte seg. Og en hadde, du kan godt kalle det en dannet periode i norsk fotball. Sånne lag som Lyn, Reddy, Merkantile, til og med Akademisk Fotballklubb. Det er jo et tøft navn. De gikk helt frem til finalen i Norgesmesterskapet i 1905. Sånne lag som la vekt på det de kalte for en dannet spillestil. Altså gentleman-sakte i fotball. De dominerte i hvert fall måten en snakket om fotball på. Frem til ca. 1920. Da ble fotball mer folkelig i Norge også. Men neppe i Bergen. I Bergen, jeg tror at det var en høyborgerlig øvelse også på 20-tallet. Når jeg ser på hvem som spilte det. Altså det er jo sånne som har markert seg som forretningsliv, næringslivsfolk i byen senere. Finn Berstad... Finn Berstad er jo... Finn Berstad, han var jo åpenbart en om ikke høyborgerlig, så i hvert fall en dannet mann. Ja, han var ikke så voldsomt oppi det helt fra starten. Men han jobbet jo seg oppover. Og representerte jo dette borgerskapet, og det er jo en artig historie om Finn Berstad på Brann stadion. Der Brann selvfølgelig har blitt tildelt straffespark. Det er helt korrekt i dømt straff, man vil presisere. Ja, ja. Det var mot Jurgen Smanska, som var i Bergen og spilte en privatkamp. Det var jo for øvrig måten jeg spilte fotballkamper før et seriesystem. Det var inviterte privatkamper, foruten om køppen, men køppen risikerte jo det bare ble 1 kamp, og så var han ferdig. Men i 1920 stod unge Finn Berstad, da var han enda bare 18 år, og skulle ta det svenskene mente var tvilsomt idømt straffespark, og tvil må ha begynt å komme. Særlig når svenskene gjorde det neste trekket, de tok keeperen ut av mål, rett og slett. Så der stod han overfor et tomt mål, og lurte på hva er det riktig å gjøre nå. Jeg er en Bergens gentleman som har lært å spille fotball på en dannet måte. Det var i tillegg en forestilling om at straffesparkmål ikke var like høyverdige som ordentlige mål. Så har man vært i sterk tvil, og men det endte med at han tok fart og satte ballen solid til side for mål. En skjedersmål, rett og slett en Bergens skjedersmål. Du kan kanskje si det. Og så gikk spillet videre. Det ble ingen reaksjon fra dommeren, men det ble masse diskusjon i avisene etterpå. Der en del folk mente det var ergerlig at Brann alltid bøyde seg for demonstrantene. Og det var sånne ord som ble brukt. Det var demonstrasjon, det var direkte aksjon, det var streik og så videre på fotballbanen. Men 5 år senere så skjedde en tilsvarende episode. Da hadde Brann også fått et helt korrekt idømt straffespark. Denne gang mot Lyn fra Oslo. Det var jo pøbler. De spilte stygt. I den kampen må de ha gjort det, for de fikk straffe mot seg. Samme Finn Berstad var nå blitt 5 år eldre, han var 1925. Og han hadde lest alle avisenleggene 5 år før. Sannsynligvis. Og skulle ta straffesparket, men han var tydeligvis like mye i tvil. For denne gangen tok ikke motstanderne ut keeperen. Keeperen ble stående. Og hva skulle fremdeles unge Finn-Bærstad gjøre? Det endte med at han ruslet frem og trillet ballen inn til keeper, som bare kunne plukke han opp og redde enkelt. Hva gjorde dommeren da? Han trakk ikke opp kortet, for det eksisterte ikke, men han utviste Finn Berstad. Han ble utvist. Dette var manglende respekt for dommeren. Så på de 5 årene... Men ble det avisskriverier? Det ble masse skriverier frem og tilbake, og en innhentet ekspertuttalelser fra England. Det var der de største ekspertene fantes. Og de var både for og imot. Noen støttet Finn Berstad. De mente han hadde løst situasjonen på en gentlemannsaktig og diplomatisk måte. For det var jo egentlig ikke heldig å vinne en kamp på straffespark. Men dommeren var åpenbart ikke enig. Dette var jo like før jeg begynte i Bergens Tidende, så det var interessant. Så det leserbrev og et sånt engasjement den gangen. Men var det ja. Nei, jeg skulle legge til at når det gjelder det med hvem som spilte fotball og sånn, så er det jo Arbeidernes idrettsforbund ble jo dannet da i 1923 eller 24, eller hva det var, Matti? 24. Ja. Og da har jo begge foreninger, altså Landsforeningen for idrett, altså Hovedforeningen og Arbeidernes idrettsforbund, spiller jo da fotball i hver sine ligaer og sånn. Så er det jo sånn at det er mange klubber som er med i Landsforeningen som egentlig har spillere stort sett fra arbeiderklassen, for dette var jo ikke bare ideologi, det var jo for eksempel sånn at Sentralforeningen satt jo på de fleste arenaene og baner, sånn at de måtte jo, for å i det hele tatt få mulighet til å spille fotball, så måtte man jo ofte holde seg til Landsforeningen. Men disse eksisterer jo da side om side, men det er først kanskje etter 2. verdenskrig at du får den der klassiske arbeiderklubbene mot borgerskapsklubbene, mest typisk eksemplifisert kanskje med sånn Vålerenga mot Lyn, eller Sarpsborg fotballklubb mot Sparta i Sarpsborg og sånn. Sparta har jo navnet etter Spartakianen og sånne ting, ikke sant? Men det har vært en mye mindre tydelig arbeiderklasseidrett jevnt over i Norge. Men går du frem til for eksempel 60-tallet, når du begynner å få den første utdanningsrevolusjonen og sånn, så vil du se at fotball spilles i hovedsak av ungdommer med relativt lite utdanning. Jeg gikk gjennom en gang, altså alle spillerstadene, jeg tror det var i 1978, og der ser du, det var jo fortsatt amatørfotball i Norge, i hvert fall på papiret, og det står jo da yrke bak, og da er det jo rørlegger, blikkenslager, altså sånne ting, og så er det en annen skoleelev blant de aller yngste, og så kanskje 1 til 2 studenter per klubb. Men ser du for eksempel på de som spilte håndball, så vil du se at det er i veldig stor grad studenter. Volleyball er i veldig stor grad studenter, etter at halvene begynner å komme. Ser du på det norske håndballandslaget i 60- og 70-årene, så vil du finne en rekke senere næringslivstopper også. Inger Hansen, Harald Tyrdal, Trygve Hegnar, ikke minst. Men han spilte på midtbanen. Den eneste håndballspilleren jeg har sett som bare spilte på midtbanen. Veldig uvanlig. Ja, det høres. Han ble kanskje sonet ut da, jeg vet ikke. Ja, han var dårlig i forsvar og dårlig aldri, men han hadde masse sånne fikk fokserier på midtbanen. Det liker han ikke, det minner han, men jeg husker han veldig godt. Men dette med klassetilhørighet, det slo meg. Jeg skrev en bok om Brann etter ankommelsen for et par år siden, og da slo det meg at den klassebevisstheten som de hadde i Djerv og Nornes og Sandviken og Fjell og Vareng, den gjorde at de ikke gikk til Brann. Det var utenkelig at spillere fra Møhlenpris, som var et arbeiderstrøk, riktig nok med noen bourgeoisiviller innimellom, de spilte ikke for Brann. Så faren til Kenneth Storby, som ble seriemester for Viking, han var jo B-landslagsspiller, men det var utenkelig for han å spille for Brann. For han var Djervgutt og kom fra Møllere. Og det løste seg opp en eller annen gang på 70-tallet, tror jeg. Og jeg vet ikke om det har mer med samfunnsutviklingen enn om fotballutviklingen å gjøre. Det har det sannsynligvis. Altså, du kan si at norsk fotball har vært gjennom sånne tyngdepunkter der visse former for lokalsamfunn har vært dominerende. Altså på 50-tallet. Så var Østfold det store fotballfylket. De hadde haugevis med lag i hovedserien, så det en gang. Hvis du flytter deg opp til 80-tallet, så hadde Østfold færre toppserielag enn et fylke som Sogn og Fjordane eller Nord-Norge, for den saks skyld. Altså fylker som var lenge sett på som fotballens u-land. Og det har jo med sånne ting som du var inne på å gjøre, altså hva folk levde av. Det er klart at hvis en levde av primærnæringer, jordbruk, fiske, så hadde en dårlige forutsetninger for å trene og spille kamper når det var nødvendig. Da kommer arbeidet i første rekke. En industriarbeider på samme måte, særlig skiftarbeider, hadde ikke optimale forhold for fotballspill. Mens derimot når du kommer over på det moderne utdanningssamfunnet, så er folk mer klar for de kravene som fotball stiller, rett og slett. Studenter, utdanningssøkende, sånne bygder som Sogndal har jo hatt en kjempefordel med å være et utdanningssted. Et sted som folk flytter til i stedet for å flytte fra. Og det har jo vært for eksempel en forklaring på fotball i Møre og Romsdal, der du har Ålesund og Molde som tyngdepunkter. Mens en gammeldagsby som Kristiansund, uten noe stort utdanningstilbud, er et sted der ungdommen flytter fra. Et sted som rekrutterer enkeltspillere, men ikke lag. Ja, de rekrutterer altså spillere fra Kristiansund som spiller for Molde, og i Molde er utdanningsinstitusjoner og sånt. Hvis du ser på da, vi fikk en landsomfattende serie fra 1963. Av de 10 klubbene der, så var det fra utkommelsen 4 Oslo-klubber, Frigg, Lyn, Skeid og Vålerenga. Så var det 2 klubber fra Østfold, Sarpsborg og Fredrikstad. Så var Gjøvik-Lyn der, så da har vi fortsatt noe nær en trikkeserie. Brann og Viking og Steinkjer. Hva sier det om fotball og om samfunn for 50 år siden? Nei, det sier jo at de som dominerte i den tiden var for det første fra det sentrale østlandsområdet, altså at det var industribyene stod sterkt. Og det er da fra slutten av 70-, begynnelsen av 80-årene at disse industribyene begynner å tape terreng, både økonomisk, men også da fotballmessig. Altså en by som Fredrikstad lever veldig fra midten, slutten av 70-årene under at de ikke hadde store utdanningsinstitusjoner, for eksempel. Det samme gjelder Vestfoldbyene, naturligvis. Mens da byer som har tunge utdanningsinstitusjoner kommer opp fordi de har noe å tilby spillere som vil spille for dem. Også byer som har til og med byer med mange offentlige arbeidsplasser, har kommet godt ut, eller kommet godt ut på den tiden. Men hvis du ser på, Brann ble selvfølgelig seriemester det første året vi hadde en landsomfattende serie, og hvis du satt på tribunen på stadion, så kunne du se huset, alle spillerne, altså du kunne se Holtbringa Pedersen, altså Svein Karlsås, Conrad Larsen, de bodde i gatene rundt Brannstadion. Og hvis du så på Viking som ble seriemester hvert år fra 1972 til 1975, så var det Siddelsen. Det var Inge Valen og Svein Kvia, Olav Nilsen, Anbjørn Ekeland, Siddelsen, lokale gutter. I dag så er jo lagene sammensatt av spillere fra Island og Nigeria og alle mulige andre steder enn Stavanger og Bergen. Hva er forklaringen på det? Det er jo profesjonell fotball, rett og slett. At man kjøper spillere der de er å finne, og de som man tror kan styrke laget, så spiller sett fra et sportslig perspektiv så spiller det ikke så veldig stor rolle hvor de kommer fra. Selv om lokale spillere alltid vil tilby litt ekstra stolthet til supporterne, så er tilskuerne pragmatiske når det kommer til et stykke. Men altså, jeg kjenner mange som savner den tiden hvor de i hvert fall kjente noen som spilte på Rosenborg eller Vålerenga, eller hva det måtte være, i stedet for at de kommer fra alle verdenshjørner. Men til syvende og sist så er det for publikum resultatene som teller. Og det skyldes at det er ikke spillerne som er identifikasjonsfaktoren lenger, sånn som det kanskje var den gangen man visste hvor Rolf Birger Pedersen bodde. Det er på en måte klubben som symbol, som er det supporterne først og fremst identifiserer seg med. Det er en drakt og et stadion og en klubblogo som på en måte representerer det tilskuerne forsvarer, og spillerne er bare de som til enhver tid ivaretar den rollen forsvarer i draktfargen. Det er selvfølgelig flott hvis spillerne i det minste later som de setter pris på å spille for klubben, men det er ikke avgjørende. Det er på en måte, som publikum, hvis man skal følge med på dette, så må man være veldig pragmatisk med sånne ting, hvis ikke så kommer man ingen der. Men de som bor i de husene som Pesen og Kniksen og Trygve Andersen bodde i før, kan ikke de spille fotball lenger? Eller er de dårligere enn de importerte spillerne fra Island og Kamerun? Det kan hende at de fleste som vokser opp rundt Brann stadion etter 2000 har står overfor andre valg, rett og slett. Det kan hende at fotball er en så usikker fremtid relativt til den som kommer fra Kamerun og ikke har så veldig mange lyse fremtidsutsikter, at den fra Kamerun vil naturligvis satse litt mer på å bli best, og dermed så blir han som regel i hvert fall litt bedre. Det er som Heiliger Breselasse sa når han ble spurt om, jeg tror om det var sønnen hans, eller om det var andre i hans landsby som var like gode å springe som han, sånn at hvorfor skulle de løpe? Nei, hvorfor skulle, altså de som barna mine løper, som har masse penger, de vil aldri ha samme drivkraft som jeg har. Og noe lignende er jo Norge, så du skal være ekstremt motivert for å bli kjempegod i fotball i forhold til de som har det som en mulig levende. Men du har jo samtidig det faktum at fotball er den største barne- og ungdomsidretten i Norge. Altså det er en voldsom interesse for å spille fotball, både blant jenter og gutter. Og det finnes også mange forestillinger blant barn og ungdom om at de skal bli proffer i England, og det er ikke måte på. Men det er færre og færre av de som blir det. Og da må du nok inn på sånne ting som Arve er inne på her, altså. Hva skjer med norske fotballspillere når de blir 15-16 år? Da økes selvfølgelig kravene, og da er det andre ting som er mer artig. Men det er jo en paradoks at det var attraktivt å bli fotballspiller og offre tid og oppmerksomhet på det på 70-tallet og 60-tallet da du ikke tjente penger på det, enn i dag når du kan bli mange millioner. Erik Huseklepp tjener vel 3 ganger så mye som Erna Solberg. Og det må jo ligge til incitament selv for norsk ungdom. De kan ikke spasere inn i andre jobber der de tjener like mange penger. Så det må jo være spennende for en norsk ungdom, hvis penger er et mål, å satse på dette og gå inn for det. Jo, men hvis de tjener, altså sannsynligvis så er det ganske mange 20-åringer. I hvert fall, det har nok moderert seg noe med den tendensen til økonomiske nedgangstider som har vært i Norge de siste 2-3 årene, men altså under den boomen som var for 5-6-7 år siden, så var det nok litt for mange 20-åringer som tjente litt for mye penger, og det er ikke nødvendigvis noe incitament til å satse ekstra hardt hvis du får 2 millioner og kan fly og være helt på byen hver helg, som en del utvilsomt kunne. Så er ikke det nødvendigvis en kjempesentral drivkraft til å legge hovedvekten på å bli enda bedre. Det var jo ekstremt mange i den generasjonen som var talentfulle for 5-6 år siden som stagnerte. De fleste av dem er i beste fall like gode i dag som de var som 19-20-åringer. Mange er dårligere. Er det logisk at det er blitt sånn som det er blitt? Går det en fornuftig utviklelse, en trinnvis utvikling frem mot status i norsk fotball i dag? Ser du en ubrutt linje, og det er logisk at dette er på plass, og blir sånn som det er blitt nå? Du kan kanskje si at dagens situasjon er en normal situasjon. Ut fra at Norge er et lite land, det er begrenset med menneskelige ressurser. Det var ikke normalt at vi skulle være så gode som vi var på 1990-tallet. Du kan si at 1990-årene må i ettertid ha vært norsk fotballs lykkelige tid. Altså da hevdet herrelandslaget seg helt i toppen. Vi var nummer 2 på FIFA-rankingen, utrolig nok. Damelandslaget vant EM, VM og OL, var helt i toppen blant kvinner. Og fotball var Norges største barneidrett. Så i den perioden her var altså fotball kommet til paradis, uten å vite det selv egentlig. Og trodde at det var en normal tilstand. Det har det jo vist seg jo ikke være. Men kvinnefotball, der var vel Norge som en moderne vestendemokrati tidlig ute. Vi hadde vel et fortrinn i og med at vi var i gang med å organisere fotball veldig tidlig for kvinner. Ja, altså de skandinaviske landene hadde den fordelen av å være likestillingsland, være tidlig ute med å rett og slett gi kvinner muligheter. Og det er jo litt interessant med kvinnefotball at den var jo rett og slett forbudt i England i cirka 50 år. Det var ikke lov for damer å spille fotball på baner som var eid av klubber som var med i den engelske ligaen. Og holdningene var de samme i Norge. Altså Norges Fotballforbund likte rett og slett ikke kvinnefotball. Og oppmuntret i hvert fall ikke til det. Det er en historie om idrettslaget Fløya fra Tromsø, Så hadde jeg tenkt å arrangere en kvinnefotballkamp, men jeg var litt usikker på om dette egentlig gikk an. Derfor sendte de brev til Norges Fotballforbund i Oslo, det var i 1932, om de kunne få lov til dette. Og det varte og det rakk, postgangen var sein. Sånn at når de endelig fikk svar, så hadde de allerede spilt kampen, heldigvis. For i brevet stod det at det var ikke heldig, og det var ikke bra. De ville ikke anbefale det. Nei. Ser du for deg at utviklingen med supportere, flere og flere, blir mer og mer opptatt av Cristiano Ronaldo, Real Madrid, United, Juventus, enn sitt lokaler? Jeg var på Hønefoss for et par år siden og holdt en foredrag om Bergens patriotisme og tilhørighet til Brann. Og de sier at det er ikke ett skolebarn i vår region som går på skolen med Hønefoss-drakt. Det er helt umulig. De går med Ronaldo og med Beckham og med Rooney, men ingen går på skolen med en Hønefoss-drakt. Det er helt utenkelig. Vil den effekten av fotball, den lokaltilhørigheten, patriotismen, stoltheten, det som de opplevde med å få Hødd til Ullevål for Ulstein-vikingene, vil det bli mindre og mindre vesentlig? Vil det dø ut? Vil det forsvinne fra moderne norsk fotball? Som massefenomen, så altså, jeg tror ikke man kommer unna at de store internasjonale lagene i en såkalt globalisert verden vil opprettholde og styrke sin popularitet. Det tror jeg ikke det er noen grunn til å tvile på at det er en utvikling som vil fortsette. Men samtidig så går jo dette i bølger. Altså, nå sitter jeg ved siden av to bergensere. Jeg bodde faktisk i Bergen i slutten av 90-årene. Og den gang så var det nesten bare engelske fotballdrakter å se i gatene. Men fra 2003–2004 så begynte på en måte norske klubbsymboler og sånn å ta. Og dette skjedde parallelt med den norske fotballbunnen, hvor på en måte det å følge, om ikke nødvendigvis deres lokale lag, så i hvert fall et norsk fotballag stod helt sentralt. Og nå er jo på en måte negativiteten rundt norsk fotball de siste 2-3 årene blitt veldig stor igjen, sånn at det på en måte, det er så ukult, rett og slett, og nå er det noen forskjæringer igjen. Men akkurat den tendensen kan snu igjen, altså. Man skal huske at så sent som de siste årene Rosenborg spilte i Champions League, så hadde de høyere seertall på TV3 enn Manchester United-landet. Så da er det naturligvis Rosenborg som hele Norges lag som på en måte... Nå er jeg litt forsiktig. Ja, jeg satte det i anførselstegn som du sa. Rosenborg er ikke mitt lag heller. Nå synes jeg samtalen tok veldig uheldig. Ja, for det kanskje. Men altså, det er ikke sånn at alle vil si Rosenborg og Liverpool i stedet for Norge. Det jeg tror en kan håpe på for norsk fotballs del, fordi en kommer ikke utenom de internasjonale topplagene og toppspillerne, at folk kan ha fotballinteresse på ulike nivåer. Altså en har et internasjonalt stjerne-toppnivå der en følger med, Champions League og sånne ting. Og så har en også en lokal fotballinteresse, der en vurderer prestasjoner på det nivået. Og klarer å ha en genuin interesse også på det nivået. Det er det norsk fotball må satse på. Men jeg fornemmer jo etter å ha dekket masse engelsk fotball på 70-tallet, med tippekampen, vi laget helsider i avisen hver lørdag. Det var en helt annen rekruttering, en helt annen bekken, en helt annen samfunnssegment som var på tribunene den gangen enn nå. Nå når jeg reiser til England og fotballkamp, så har jeg følelsen at jeg er på Madame Tussauds. Det er noen serber, noen inder og noen mennesker som sikkert holder med Chelsea eller Liverpool, men de er ikke gruvearbeidere som har fri i lørdagen og går der og brøler ut sin frustrasjon og asbeststøvet sitt og liksom støtter laget sitt i frustrasjon og begeistring. Det er jo faren som fotball selv har satt seg i, mellom med på død og liv å skulle være trendy og tiltrekke seg kunder i stedet for patrioter og lojale støttespillere. Da blir det mer sårbar overfor trendsvingninger. Altså, den trendy fotballen risikerer å bli hard i neste omgang. Og det gjenspeiler seg blant publikum. Det er mye turister som går og ser engelsk fotball. Den største forskjellen på publikum for 20 år siden i dag i England er at publikum er 20 år eldre enn for 20 år siden. Altså stort sett så er det veldig stor grad så er det de samme som går på kamp i dag, som da under såkalte Premier Leagues barn. Altså rekrutteringen av yngre tilskuere er ganske begrenset på grunn av prisnivå. Og det er en kjempestor utfordring på sikt. Altså ungdom er nok interessert i fotball, men de ser det på puben i stedet. Og det er etter hvert en ganske sånn problematisk rekrutteringsgrunnlag, rett og slett. Særlig for å gjenskape kontinuerlig den tribunekulturen som gjør at alle turistene er interessert i å dra ut. Altså det er jo paradokset her er jo at det drar 2-3 tusen nordmenn til Old Trafford eller Anfield annenhver helg for å oppleve stemningen. Men etter hvert så blir det så mange turister og så få supporter at det er snart ikke noen stemning igjen å oppleve, ikke sant? Og det er jo på en måte å sage av den greina man sitter fra klubbenes perspektiv. Men altså, sånn som det er i dag, så er det jo veldig vanskelig å se de store klubbene selger på stadion og kunne solgt ofte så mange billetter. Og TV-inntektene vokser ikke fordi at markedet vokser så veldig i England, men fordi det vokser veldig i Sørøst-Asia og sånn. Sånn at for den engelske, i hvert fall for de største klubbene i England, så er det der problemet veldig lite synlig. Men det er som en undersøkelse viser nå, altså i Newcastle så er gjennomsnittsalderen på en sesongkortholder økt med 10 år de siste 10 årene. Det er grunnleggende sett de samme menneskene som drar på seg. Da vil det bli veldig få tilskuere om 20-30. Ja, det vil det. Hvis ikke noen avvar familiens sete, men... Det er noe som heter å være proaktiv på BI-språket, og det tror jeg klubbene også i England snart må begynne å tenke. Men i lys av historien, for det er jo derfor vi studerer historien, for å vite noen forutsetninger for det vi har, og så skal vi se i krystallkulen og si litt om hvordan det går. Er det sånn at engelske fotballklubber, eller de store dominerende internasjonalt, vil kjøpe popidoler à la Ronaldo og Beckham for å selge trøyer i Asia? Er det viktigere enn å kjøpe en spiller som er god for laget og gjør det bedre? Er vi kommet der nå? Det har nok en viss betydning i noen tilfeller. Altså, det gikk jo rykter om at Manchester United måtte kjøpe en japaner for å styrke. Ja. Men jeg tror jo at managere vil først og fremst gå etter sportslige kriterier. Jeg tror jo det. Men det er klart at tiden hvor nordmenn kunne masseeksportere spillere bare på grunn av et rykte om gode holdninger, den er nok forbi, og det er andre hensyn som gjelder når det gjelder det. Altså. Men det er klart at fotballsupportere finnes av mange slag, og det som klubben i England har de siste 20 årene stort sett orientert seg etter, er jo det som kan kalles for sånn, altså de som er fans av fotballspillere på samme måte som de er fans av popstjerner generelt, altså det er David Beckham-fenomenet. Altså, men for de som er sånn selverklærte, egentlige eller ekte eller autentiske, man kaller det supportere, så var jo David Beckham-fenomenet for en jevne Manchester United-supporter var jo bare irriterende. Fordi han var en ganske god spiller som tok all oppmerksomheten, og folk begynte å holde med Manchester United av feil grunner sammen. Fordi man likte hårfrisyren til David Beckham, så skulle man holde med United. Det holder ikke, ikke sant? Det er Roy Keane som var den store helten på United, for de som måtte være så uheldige at de holder med Manchester United. Men vi har jo hatt eksempler på dette. Hvis du tenker tilbake på stadion på 1980-tallet, når Brann kjøpte Erik Soler, kun for å trekke litt ekstra jenter til stadion. Du kan jo bekrefte denne historien. Hadde han den effekten? Jeg mener å ha hørt akkurat det. At det lå i vurderingene til Brannstyret når de hentet Erik Soler. Og det er jo en slags tidlig David Beckham-effekt. Ja, altså David Beckham var ikke den første. George Best var kanskje den første sånn superstjerne som hadde en innflytelsesfære som strakk seg langt utover fotball. Og i Norge så var jo Kjell Kaspersen et sånn tidlig eksempel på det samme, som var norsk landslagskeeper i utgangspunktet staut og sånn, men som da giftet seg med Lillebabs og ble på en måte, og så fikk en viss sånn gjennomslagskraft i det som den gang hadde vært Se og Høre. Hvis Se og Høre hadde eksistert en gang. Det var til og med før ukebladet. Norsk ukebladsegmentet. Det hørtes liksom så daft ut. Skal vi si at vi er kommet til noen flere momenter, elementer, som er viktige for å forstå nåtiden, noe vi kjenner til noe av. Du har til og med vært innom kvinnene. Er det noe i andre land? Er det noe som skiller seg fra, er det annerledes i Argentina og Brasil og og Spania og Japan enn det er her hos oss? Eller er dette med at de store klubbene med de store stjernene får større og større oppmerksomhet i alle land der fotball spilles? Det går an å si mye om, jeg er sikker på. Der går det an å trekke inn sånne ting som at i den globaliserte fotballen, for å kalle det for det, så er det fremdeles maktsentrum. Det er noen steder som tiltrekker seg spillere, det er andre steder som folk reiser fra. Og Argentina og Brasil er fremdeles sånne land som eksporterer fotballspillere. Mer enn de henter det gjerne når de er gamle og avdankete og spiller for de siste kronene i hjemlandet. Så det går an å si. Det er fremdeles sånne maktsentre i denne internasjonale fotballen. Men landslag kontra klubblag, det er vel fortsatt viktig, men i hvert fall landskamper som kvalifisering og landskamper i mesterskap, er vel fortsatt viktige for tilhørighet og begeistring hos massene. Uavhengig av hvor de forskjellige stjernene deres opererer klubbmessig. Ja, det blir ikke folk seg om. Men jeg tror nok at landslagsfotballen har en liten utfordring på sikt. Ikke fordi VM og euro og sånn er stort nok for publikum, men fordi veien dit er i ferd med å bli så lang. Altså at Tyskland må spille mot Liechtenstein og Andorra for å komme til VM, det påkaller ikke den helt store interessen. Kampene med alle de nye UEFA-medlemmene som har kommet de siste 20 årene blir veldig mange, og for de som følger klubbfotballen tett, så blir disse landslagspausene mer og mer irriterende. Plutselig så går det 14 dager uten kampen. Så der er det nok en kime til konflikt på sikt. Altså der ligger jo også klubbenes interesser under hvem skal forsikre spillerne mot skader når de er i landslaget, etc. Hvem skal betale lønna deres. Altså det ligger masse sånne potensielle konflikter der. Men enn så lenge så er det klart at VM er det største, fordi VM også tiltrekker seg mange som ellers ikke ser så veldig mye fotball. Men det er det som gjør det til det store. For nyrekruttering av fans. Ja, for nyrekruttering av fans. For de mest dedikerte klubbsupporterne så er ikke VM i nærheten av det nasjonale ligamesterskapet. Skal vi runde av denne delen der og så åpne for spørsmål fra salen? Ja, skulle vi da en pause først, eller skulle vi en pause først? Liten. Da gjør vi det. Liten pause. 15 minutter. Da setter vi i gang igjen, og vi har selvfølgelig vært innom noen og hoppet over 1000 aspekter ved dette fascinerende spillet. Verdens enkleste og samtidig verdens mest komplekse spill. Under fotball-VM i Tyskland så er Tyskland har åpenbart en litt annen TV-kultur. Det er satt til årskomne menn, filosofiprofessorer og sosiologer og historikere, og diskuterte fotball i dype skinnstoler sent på kvelden, i timevis. Og noe av det som opptok de mest, det var betydningen av feilavgjørelse. Hvis man innfører videodømming og reduserer antallet feilavgjørelser, så vil engasjementet bli vekket. For det er ingenting som er så besettende som det at laget ditt har vært utsatt for en urimelighet. Så han ene filosofiprofessoren, som sikkert var 87 år, han hevdet med ettertrykk at en av drivkreftene, noe av det som skaper engasjement, det er nettopp det at lagene blir utsatt for dommerfeil. Åpenbart urimelige ting, som for eksempel straffespark Rosenborg fikk mot Brann i cupfinalen i 5 minutter. Ja, det er jeg fullstendig enig i. Altså, forestillingen om urettferdighet er grunnleggende i fotball. Og derfor er videodømming en dårlig idé. Den vil ta vekk denne der forestillingen om at vi har blitt ranet. Noen er ute etter oss. Vi er utsatt for et komplott. Norges fotballforbund hater hele Bergenby. Og så videre. Denne forestillingen om urimelighet er, som du sa, denne drivkraften i veldig mye lidenskap og identitet. Vi er de forfulgte. Sånn og hvis du tenker på den dupperen til Jeff Hurst i VM-finalen i 66, så burde den ha utløst en 3. verdenskrig, egentlig. Siden det var tyskerne som ble ranet på grunn av en ball som aldri var inne. Ellers er det vel en myte at fotball har skapt kriger. Det var vel en krig som ville kommet mens... El Salvador og Honduras var det nok i beste fall en utløsende faktor for noe som uansett ville skjedd. Men altså, jeg er for så vidt åpen for videodømming på spørsmål om mål, ikke mål. Fordi det er så lett å avgjøre, og en måldommer kan avgjøre det på 1 sekund, hvis du ser det. Men altså, videodømming når det gjelder ting som offside, straffespark og sånn, det er jo åpenbart vil være helt feilslått, fordi at selv etter å ha sett det i 10 repetisjoner, så er de jo fortsatt ikke enige om det var straffespark. Liverpools andre mål mot West Ham på søndag, for eksempel. Altså, nå har de fleste som er interessert sett det 20 ganger, og fortsatt så kan folk være uenige om konklusjonen. Hvordan skulle man da ha en overdommer som trakk den konklusjonen? Og samler du 20 elitedommere, 20 VM-dommere, og ber de se gjennom en situasjon, gjerne 10 ganger i sakte film, så vil du få gjerne 10-10 eller 12-8, når de skal si, så menneskelig skjønn vil det være om det blir alle så mye video. Så det positive med det vil jo være at diskusjonen uansett ville fortsette da, selv om man hadde videodømming også. Hvis man blir med neste år, man blir med også i Brasil. Hvis jeg får lov å forlenge det. Du får lov til hva som helst. Så er det som heter kontrafakt, jeg vet ikke hva skjer da, kontrafaktisk historie, altså historien om det som kunne ha skjedd hvis ting hadde gått annerledes. Denne har jo i fotball et fantastisk felt. Altså ikke bare som vanlige supporterdiskusjoner, hvis den ballen hadde gått i mål, hvis det hadde blitt stang inn i stedet for stang ut, da hadde vi ligget mye høyere på verden. Men i mer sånn grunnleggende viktige spørsmål, altså hvis for eksempel Tom Lund hadde skrevet kontrakt med Aurskog i 1968, noe han var så langt ifra å gjøre, hadde da tyngdepunktet på den indre østlandsfotballen forandret seg fullstendig. Hadde det betydd at Lillestrøm allerede opplevde den storhetstiden i året, at det hadde blitt Aurskog i stedet for Lillestrøm, så hadde det vært Storhagen. Og et annet spørsmål er, hva hvis Brede Skistad hadde sagt ja til å ta trenerjobben for OL-landslaget i 1989, og ikke sagt nei? Altså, hvis han hadde tatt den jobben, så hadde vi ikke hatt noe Drillos i 1990-årene. Og hva hadde skjedd egentlig med norsk fotball hvis han hadde gjort det? Du kan skrive en kontrafaktisk historie. Ja, jeg skal. Jeg kan jo... Det er også... Det er også et faktum at uten min mormor og morfar så hadde det ikke vært noen Stabæk i toppen av norsk fotball. For min mormor og morfar hadde en pike, som det het den gangen, fordi de begge var yrkesaktive. Og piken på nye sammenheng 56B, hun etterlyste brev. Da postmannen kom, så spurte hun, ingen brev til meg? Nei, sa postmannen, men dagen etterpå hadde han et brev til henne. De ble kjærester. Og det er foreldrene til Brikt Jensen, som er far til Ingebrigtsen Jensen. Og uten Ingebrigtsen Jensen så hadde det definitivt ikke vært noen Stabæk, hverken på Ullevål eller i norsk toppdivisjon. Så jeg tar, eller min mormor og morfar tar æren for Stabæk-oppsvingen. Kan jeg da skrive en bok nå? Ja. Jeg tror ikke de elsker meg på Naderud. Men vi skulle lov til å slippe til salen. Er det noen som har spørsmål til ekspertene? Hallo? Hallo? Ja. Altså, veien frem er lenger enn før. Altså, det å ha en Tom Lund er ikke nok alene lenger. For Tom Lund ville blitt kjøpt opp før han rakk å få Lillestrøm opp i toppdivisjonen. Nå var Tom Lund, viste seg jo senere å være en veldig hjemmekjær mann, så det kan jo hende han hadde blitt uansett. Men uansett så ville de ikke klart å tiltrekke seg de andre gode spillerne som gjerne ville spille sammen med Tom Lund. Men det er klart, det er ikke umulig, altså. Det er ikke helt utenkelig at for eksempel Stabæk-historien kan gjenta seg, med litt penger, litt kløkt, masse stå-på-vilje, litt tur, etc. Så er ikke det helt umulig. Det er ikke noe mindre sannsynlig det enn at for eksempel Sogndal skal klare seg i Eliteserien år etter år med de ressursene de har, som er basert veldig mye på dyktighet. Men det er klart at det vil være mye lettere i byer hvor markedet for en klubb er større enn tilfellet dessverre er for Skeid i dag. Altså Skeid har jo hatt noe de siste årene, så har de jo hatt gamle arbeiderklasseklubben har jo fått et image som en sånn klubb for de intellektuelle på Oslo Øst, altså som Kjartan Fløgstad, Katrine Sandnes, sånn, de har liksom brisket seg med å være Skeid-supporter og sånn. Det er ganske fjernt fra det klubben opprinnelig var. Men det trenger noe mer, altså det er lettere i de byene som ikke har noen fotballtradisjoner. Der kan jeg tenke meg at vi snart får et førstedivisjonslag, som jeg foretrekker å kalle det, altså nivå 2. Byer som er ganske store, men som ikke har noen fotballtradisjoner. Så der kan man bygge tradisjoner på sikt, sånn som man har lyktes med for eksempel i Ålesund. Ålesund hadde nesten ingen fotballtradisjoner før de rykket opp i 2003 og er i dag et etablert tippeligalag. Noe lignende kan skje i en by som for eksempel Arendal eller Lillehammer, som er relativt store byer uten de helt store fotballtradisjonene. Det vil være min hypotese. Jeg tror det er lettere der enn for det som dessverre er blitt en bydelsklubb, like mye som en tradisjonsrik klubb i Oslo, som Skeid er i dag. Der stiller kanskje Skeid mye som Ullern, eller hva det er. Dessverre. Jeg er ikke helt sikker på om jeg har noe å legge til, men jeg kan jo komme med en sånn fun fact at der er vanskeligst å få til sånn. Det er nettopp i Aust-Agder, Arendal som nevnt, og i Finnmark. To eneste fylkene i Norge som ikke har hatt et eliteserielag i fotball. Så der har dere en utfordring, de som vil gå i gang. Flere spørsmål? Magnus? Ikke bare fra Riksarkivet, men hvordan går det med deg på? Investorer, positivt eller negativt, og hva gjør du med supporternes tilhørighet til klubben? Det kommer jo an på hvordan de oppfører seg, tror jeg. John Henry i Liverpool er skyldig mer populær enn Malcolm Glazer i Manchester United. Det er fordi John Henry, tross alt, selv om han er en forsiktig mann, så tilfører han klubben kompetanse og ressurser, mens Malcolm Glazer har trukket hundrevis av millioner ut av Manchester United. Og så kommer det an på i hvor stor grad de klarer å fremstå som langsiktige eiere som tar dette på alvor. Men det er klart at på lang sikt så er det en stor utfordring, fordi at man kan aldri være trygg på at de har noe interesse av klubben som sådan. Samtidig så tror jeg at for eksempel, altså det som Kjell Inge Røkke eventuelt har gjort som er negativt i Molde, det er jo at han har forrykket konkurransebalansen. Altså han og Bjørn Lønn Jensen er årsaken til at Molde lykkes sportslig. Og det er jo bittert for alle oss andre, på en måte. Men samtidig så har han jo en form for engasjement som i hvert fall ikke er av den karakteren at det provoserer supporterne av klubben. Det gjør det jo i liten grad. Men det er Bjørnsen han gjør det? Ja, men det er da ikke så viktig i et Røkkes lokale klubb. Nei, det er klart, det er mye tryggere hvis han har en sånn lokal tilhørighet som for eksempel Røkke hadde i Molde, eller har i Molde, eller som til og med Jon Fredriksen på en eller annen diffus måte har i Vålerenga. Meningen om han er nok delte blant oss som holder med Vålerenga også, men det er jo ikke tvil om at det er en link der som skaper en viss sånn, et minimum av trygghet om at det ligger noe mer bak enn bare penger. Og det finnes jo ikke en investor i norsk fotball som har tjent en krone på investeringen sin. Altså det er jo mest for å ha det gøy at de gjør dette. Og det er jo både en styrke og en svakhet, egentlig. Fordi, særlig for 10-15 år siden, så var det jo mange som gikk inn i dette fordi de trodde de kunne tjene penger på det. Øystein Strøysberg trodde jo oppriktig at de ikke kan gjøre penger på norsk fotball. Og han er jo en dyktig mann, så han trodde det på en måte han hadde rett, men det viste seg å være helt utrolig. Og det skyldes jo den litt sånn perverse fotballøkonomien som gjør at uansett hvor mye mer penger du får mellom hendene, så går det ut i spilleroverganger og lønninger hele tiden. Altså, selv de største klubben i verden går ikke på overskudd, og det skyldes jo at de konkurrerer om de beste spillerne hele tiden, og dermed så blir de nødt til å by over hverandre for å få tak i Ronaldo eller Messi, eller hva det måtte være. Norge, da finner vi på Norges idrettshøyskole. Jeg har tenkt på det bildet tegnet av supporter i stand, altså supporter som ikke lager supporterstemming lenger i de store dagene som Manchester United og Chelsea kanskje. Det er ikke helt utskyldig bildet, egentlig. Det er veldig mange supporter som lager stemning, og særlig kan man kanskje ta ned til de neste lagene, ikke fullt så gode lagene, så finner man supporterkulturer som er veldig godt. Og i Tyskland, for eksempel, Dortmund har 80 000 hver 14 dag, og de har ikke disse turistsupporterne, så dere har noen kommentarer til det. Jeg kan starte. Altså, jeg var jo turist i Dortmund så sent som for 5 uker siden, så de kommer dit også sammen med ord. De vil snart stå overfor samme utfordringen som Manchester United og Liverpool har gjort, fordi Dortmund har blitt et sånn symbol på ekte stemning. Så de vil stå overfor den samme utfordringen de. Men ellers er det jo riktig, altså selv på Anfield og Old Trafford så er det jo brukbar stemning fortsatt. Altså det er jo, de har jo ikke nådd noe sånn at turistene har nådd en kritisk masse. Stort sett så er det sånn anstendig brukbart, og det er ikke sant, altså den historien som Sky Sport i 20 år har forsøkt å fortelle om engelsk fotball, at nå er dette en sport for alle og sånn, og hvis de da viser et utsnitt fra tribunen på 5-6 ansikter, så sørger de alltid for at det er en blond jente i 20-årene blant de som det er bilder av og sånn, ikke sant? Det har vært en helt bevisst politikk fra Sky Sports side som underkommuniserer for eksempel hvor mannsdominert engelsk fotball fortsatt er på tribunen. Til og med i Premier League så ligger mannsandelen i mange klubber over 90%. Jeg bodde et år i London i fjor, fulgte Leighton Orient og AFC Wimbledon ganske tett. Mannsandel 95%. Andelen hvite over 90% i begge klubber. Så det er klart at det er mye som er, om ikke som før, så er det fortsatt de samme idealene som gir mening til det supporterne driver med. Det er ikke sånn at alle går på kamp, altså de som vil gå på kamp for å spise rekesmørbrød, de blir sett ned på. Det som teller er å synge og hoie og ta seg et par pils før kampen, og uttrykke seg så vulgært og med enstavelsesord som reglementet tillater. Det er fortsatt det som gjelder i engelsk fotball i all hovedsak. Så det er ikke så overklassifisert og trendifisert som de tradisjonelle bildene på en måte tilsider. Men det er en utfordring, og den største utfordringen er at de som vedlikeholder disse ritualene, de blir stort sett eldre enn de var før. Jeg lurer på, kan dere si noe om fotballen som arena for integrering versus rasisme, fremmedfrykt, om fotballen som en plattform som muliggjør realisering av drømmer og klassereiser, om man vil. Takk. Skal vi ta et par spørsmål en gang? Er det greit for dere? Nei. Vi får prøve å huske dem. Ja, jeg lurer på rett og slett om vi vil se en europeisk superliga i fremtiden. Kommer det store laget til å rett og slett bryte ut fra det programmet med i dag og skjer og kødda med landslagsfotballen. Til det første spørsmålet om fotball som arena for integrering, så har jeg lyst til å si positive ord om fotball. Altså, fotball er en mye åpnere arbeidsplass enn en del andre sektorer, særlig i det norske samfunnet. Med fare for å overdrive litt, så vil jeg si at hvis du er dyktig nok, så får du jobb i fotball, uavhengig av navn og utfarge. Mens hvis du har et fremmedklingende navn og søker jobb via posten, så risikerer du å ikke bli innkalt til intervju. Så enkelt tror jeg det går an å si det. Altså på det norske landslaget hadde vi spillere i år 2000, så et par Modoka og et par andre. Og det var egentlig veldig tidlig ute i norsk integreringssammenheng. Så jeg vil si at det går an å skryte av fotball på den måten her. Selvfølgelig er det utnyttelse i profotball. De er arbeidere, de er et stykke kjøtt og så videre, som står i fare for å bli dårlig behandlet. Men til ditt opprinnelige spørsmål vil jeg egentlig være positiv. Dette med europeisk superliga, det er overlatt til arbeid. Jeg kan bare legge til når det gjelder integrering at det er ingen tvil om at i fotball er et meritokratisk system på spillernivå. Et meritokratisk, altså den som er dyktigst og har de beste prestasjonene bak seg, han vinner kampen om en jobb i en fotballklubb. Stort sett så er det sånn, i hvert fall etter at tribunene sluttet mer eller mindre å diskriminere på grunnlag av for eksempel hudfarge. Der har det jo skjedd store fremskritt de siste 20 årene, i hvert fall i Skandinavia og Vest-Europa for øvrig. Når det gjelder Superliga, så tror jeg ikke så veldig mye på det, selv om det er umulig å spå om fremtiden. Og grunnen til det er som en kollega av meg på Høgskolen i Sør-Trøndelag, som heter Morten Kringstad, en gang sa, at hvem er det som utgjør disse her største klubbene i Europa? Jo, det er selvfølgelig de som vi kjenner som de største klubbene i som Barcelona, Real Madrid, Manchester United etc. De kan nok ha interesse av å spille mot hverandre i stedet for å spille mot Real Betis og Burnley og sånt. Eller hva som måtte være de fjerde beste lagene i deres egen liga. Men hva med klubber som for eksempel Ajax og Porto, som også tilhører da de klubbene som eventuelt bryter ut? Hvor interessant er det for Porto å bli nummer 15 i en europeisk superliga år etter år, kontra å slåss mot Benfica om seriegull? Jeg tipper at de ikke vil skape den helt store entusiasmen blant Portos og Ajax-tilhengere, egentlig. Og selv i Europacupen, eller selv i England blant annet, så ser man jo at de klubbene som deltar i Europa, de har lettere for å fylle opp stadion på en seriekamp mot Crystal Palace enn i en Champions League-kamp mot Galatasaray. Det har ofte skjedd for eksempel på Anfield. Det skyldes selvfølgelig at det er vanskeligere for turister å komme seg til Anfield på en onsdag eller en tirsdag enn det er i helgene, men det er likevel et sånt tankekurs, altså ligaen that's our bread and butter, som Bill Shankly sa. Altså, det er noe fundamentalt ved det som jeg tror de taper enormt mye goodwill på å trekke seg ut av. Altså, det gjelder mange av disse klubbene. At de 4-5 aller største kanskje liker å tenke tanken, og kanskje også diskutere litt på bakrommet om de muligheter som foreligger. Det tviler jeg ikke på, men jeg tror det der ligger et stykke frem i tid også, i forhold til hva de verste fra en fotballsupporters perspektiv, skrekkscenariene på en måte går ut av. Nå har det allerede vært diskutert i 15 år, og fortsatt er det ikke så veldig mye som har skjedd, bortsett fra at de da har klart å forhandle seg frem til enda bedre betingelser i Champions League. Ja, Egil Hansen, jeg har dømt fotball siden 1906. Jeg hører på, er det noen historiske eller sosiologiske forklaringer hvorfor vi kan si, ja, siden middeltallet utover. Det har vel vært sosialt akseptert å bli fotball, at det kan stå og kalle meg noe som helst. Til og med jeg gledde det på 13-14 års alder. Vet du mine, Matti? Jeg er ikke helt sikker på hvorfor jeg fikk mikrofonen nå. Det er det jo, altså det går an å spekulere på det. Er det samfunnets forfall? Er det foreldrenes feil? Er det påvirkning fra dårlige medier? Det som er sikkert er i hvert fall at det har vært lignende klager over spilleadferd i norsk fotball ganske lenge. Du kan faktisk gå 100 år tilbake i tid og finne klager over at spillere hagler ned utkvemsord på hverandre, så det ble sagt. Og det ble lagt merke til, for det var ikke sånn fotball skulle være. Men dette er noe fotball har blitt nødt til å leve med ganske lenge. Det er selvfølgelig ille, men sånn har det rett og slett vært en stund. Og så går det an å utfylle dette svaret her. Ja, det er ikke noe nytt. Altså, jeg tror det var som småguttespillere at jeg også fikk gult kort for utskjæring av dommeren. Så det har skjedd. Altså, fotball produserer en enorm mengde, om ikke aggressivitet, så produserer det en enorm mengde engasjement, både hos tilskuere og ikke minst hos spillere, ikke sant? Til forskjell fra en idrett som for eksempel håndball. Hvis du skårer et mål i håndball, så vet du at det er egentlig ikke så farlig, for det blir 50 tidlig i løpet av kampen likevel, ikke sant? I fotball så kan den ene situasjonen faktisk avgjøre hele kampen. Så det står så mye mer på spill i hver enkelt situasjon, og hvis du da føler deg skikkelig urettferdig behandlet, så bruser blodet virkelig, altså. Jeg tror det ligger noe der, og så ligger det i at fotballen aldri helt har tatt. Jeg tror fotballen har tenkt sånn at litt sånn krangel bør det være for å skape engasjement både hos seerne og på tribunen og generelt. Altså, at dette er noe som ikke utelukkende er negativt, og det kan man mene hva man vil om, men jeg tror nok at det har tiltatt de siste årene, altså på banen. Hvis man ser i toppfotballen, så for 30-40 år siden så var det ikke vanlig at 15 spillere kretset rundt dommeren hvis det var et dømt straffespark. De 11 motspillerne fordi de var uenige i selve avgjørelsen, og 5 av de andre laget fordi de forlangte at den som hadde begått straffesparket skulle få rødt kort. Altså, folk spiller 15 mann rundt dommeren har vært litt helt vanlig. Sånn var det ikke for 20-30 år siden, så det har blitt verre. Og det kan selvfølgelig fort spre seg nedover i breddefotball også, for vi har jo en utrolig sånn normsendende, som vi sosiologer kaller det, kraft, disse toppspillerne. Så det er noe som jeg synes er rart at ikke internasjonal fotball kanskje tar tak. Det er greit å krangle litt med dommeren, men at helt uvedkommende spillere kommer løpende fra 50 meter unna for å dele en diskusjon, det synes jeg det passer seg veldig dårlig da. Siden jeg er gammel dommer, så hovedforklaringen er selvfølgelig at dommerne var mye bedre før. Så det var ikke naturlig å skjelle oss ut. Sannheten er selvfølgelig at det alltid har vært sånn. Jeg mener, da Freg slo Brann 1-0 i Bergen i 62, så var det jo en mann som knapt paraplyen over hodet på Finn Berstad fra Skjold, og de knuste bussen til Freg. Altså, den ble punktert, og de knuste rutene. Det var jo Napoli-tilstander for 50 år siden. Når det gjelder dagens ytringer, så har jo det med hele situasjonen å gjøre. Nå i våre dager så er alle mennesker sin egen redaktør. Alle har et medium, alle kan ytre seg. Og hvis du ser på språkbruken og retorikken på Facebook og på Twitter og måten unge mennesker snakker til hverandre på, så er det så røft og så stygt og så tarvelighetene står i kø. Og hvis du ser på kommentarfeltene til avisene, så er jo skikanen uten grenser. Så det er jo fordi det er et frislipp av skikanen. Det er ingen dannelse i folket, og det er ingen som passer på. Du kan sitte anonymt, gjerne på uterommet, og si at du er en baker fra Osterøy, og så er du en bilmekaniker fra Sotra. Og så kan du si og mene akkurat det du vil, du kan formulere deg som du vil. Og det er klart det smitter på måten folk snakker til hverandre på, og måten folk skjelver ut på. Folk som står på sidelinjen og ser sønnen eller datteren spille fotball, de tenker ikke at hvis jeg nå forunderper dommeren, så møter han kanskje ikke opp neste søndag, og så blir det ingen fotballkamp. De har ikke det perspektivet. De er revet med der og da. Og jeg må jo bare si at min datter sa, hvis du ikke holder kjeft, pappa, så slutter du på det fotball. Og det gjorde hun. Da er det 2 spørsmål til, tror jeg. 33. Da setter vi strek etter videre. Nei. Hei, jeg heter Steinar, jeg er også fotballdommer. Jeg har et privilegium som er å følge opp unge dommere her i Oslo. Jenter og damer. Og det var vel bare du Høyre som var inne her at man må svare på spørsmålet. For spørsmålet er egentlig, hva får ene dannede middelaldrende menn til å stå på sidelinjen og bruke F-ord som slutter på TT og skjelle ut disse unge mot dommerjentene. Magnus Kjærstefrøy, hvem vinner tippeligaen og hvorfor gjør Vålerenga det? Ja, kommer fra supporter for Brynes fotball. Vi er kosakere her i dag. Og vi vet at engelsk fotball er veldig populært i Norge. Veldig populært. Vi vet jo mye om hvorfor det er populært, og vi mener veldig mye om hvorfor det er blitt sånn. Vi lurer på om dere har noe som kanskje ikke vi har funnet, eller på hva dere mener hvorfor det er blitt så stort her i Norge. Det var noe for å svare. Jeg tror det henger sammen med det jeg sa. Jeg kan tåle mye for min egen del, men det som rammer ungene mine, du er ekstra glad for det, og du blir grovere og mer engasjert og mer hysterisk og mer sinnssyk hvis din datter får annullert et mål som burde vært godkjent, enn du gjør når du rammer deg selv. Og jeg tror at folk rett og slett mangler dannelse. I våre dager mangler de sperrer, de mangler for den måten å sjikanere andre på. Den er på en måte akseptert. Det er blitt sånn. Det er sånn vi snakker til hverandre. Det er jo ingen dannelse lenger. Det er jo ikke forfallet. Og det å ty til den typen betegnelser, for jernifiseringen og bruken av kraftord og eder, er jo også det vanlige i mediene. Så jeg tror den forsimplingen av språk og ytringene henger sammen med mangel på forståelse, mangel på perspektiv. Det betyr jo ingenting selvfølgelig om en 13-årig jente vinner eller taper en fotballkamp, eller om hun får godkjent et mål, eller om det var offside eller ei. Men folk blir rabiate, rasistiske, sjikanøse, sexistiske. Helt forferdelig. Sånn er det bare. Og det henger nok sammen med et voldsomt engasjement. De bruker masse tid, de kjører, de bruker penger, de investerer i dette her og tar det veldig på alvor, og mister perspektivet, mister helhetssynet og glipper på det. Når det gjelder engelsk fotball, så er rammene rundt kampene fascinerende. Det er fantastisk stemning rundt. Det er en begeistring, en setting, en produksjon. Det er vidunderlige kamper som er lett å få til å virke attraktive. Når det gjelder norsk fotball, så er gapet enormt. Det er altså en håndfull mennesker som gidder i en by med en million mennesker her som kan kjøre til Ullevål i løpet av en time. Det er i hvert fall 3/4 million som lett kan gå på kampene, og der møter opp omtrent like mange som i Ålesund. Så Vålerenga har vel ingen 12. mann, eller ingen evne til å begeistre, eller ingen mulighet for å mobilisere masser, eller få en håndstrekning fra tribunen i år heller. Ikke har de mannskap, ikke har de en trener med ro og forstand, så det er ingenting som tilsier at Vålerenga skal vinne serien. Men fascinasjonen for engelsk fotball henger sammen med det, og i hvert fall i Bergen som har tette båndtegner, og en historisk forbindelse med båtforbindelse til Newcastle og så videre, så er den latent. Og det har vært tippeliga-fotball, eller tippekamp fra England i 45 år, fra 69. 44 år. Ja, sant. Og vi har sett cupfinalen. Den første kampen er så var Tottenham Leicester cupfinalen i 61-62. Så vi er oppdratt til å se på engelsk fotball, og der har de fulle tribuner, flott ramme, strålende TV-produksjoner, og det er tilgjengelig, fantastisk studio fra TV2 i Bergen, så alt ligger til rette for at det skal være et bra produkt. Og det ser jo helt tragisk når du kommer til en gliss norsk tippeligarena. Det blir en nedtur, det blir ikke den tettheten og rammen, og folk i Norge skjønner ikke at de er en del av produktet, at de er en del av bevegelsen, en del av rammen, en del av forutsetningene, det der med tilhørighet og stolthet, og det å gå og se laget sitt spille. I Bergen skal de gå og se laget sitt vinne nå, og det kan de jo ikke med svensk hundebok som trener og like dårlig mannskap som skapsområdet. Så det mangler også at engelsk fotball er så populært og kommer til å forbli det og kanskje bli mer og mer populært. Jeg har kolleger som reiser til England hver eneste uke og ser United tape og blir slått ut av Champions League. Så jeg forstår godt det, og gapet til norsk fotball som da opplever motgangstider. Det er altså kamper i Sarpsborg og på Rosenborg campus. lettere å la seg rive med og begeistre av Anfield og Old Trafford? Jeg har egentlig ikke noe å legge til. Jeg tenkte bare skulle lansere en sånn spekulativ hypotese om en utskjæring av dommere fra sidelinjen og sånn. Altså, jeg skrev en gang en artikkel, jeg tror det var i samtiden, om hvordan internettspråket, altså i disse mer ubehøvlede delene av internett, egentlig er en fortsettelse av samtaler som jeg overhørte på kafébord og i familieselskaper allerede når jeg var barn. Altså, der ble også politikerne sjeppet ut etter noter og sånn, men man holdt det innenfor husets fire vegger, ikke sant? Internett ga på en måte folk plutselig mulighet til å si det samme, anonymt. Kringkastet til hele Norge. Veldig spekulativt så kan man jo antyde at på en måte sosiale medier har brutt ned barrieren mellom det private og det som kommer ut offentlig. Sånn at det plutselig, det man før holdt innenfor familieselskapets eller kafébordets rammer, nå på en måte først flyttet seg på sosiale medier, og så er det kanskje greit å si det samme som man sier på sosiale medier også i offentligheten. Veldig spekulativt. Når det gjelder hvem som blir seriemester, det blir dessverre ikke Vålerenga. Det blir sannsynligvis ikke Brann heller. Det er jeg også glad for. Det er alltid verre å tippe hvem som vinner enn hvem som ikke vinner. Jeg håper det ikke blir Rosenborg. Og jeg håper i hvert fall det ikke blir Stabæk. Men ja, vi får se. Når det gjelder engelsk fotball, altså særlig etter... Ja, engelsk fotball var faktisk ganske velkjent i Norge allerede på 30-tallet. Ted Drake var kjent i Norge, altså Arsenals store spiss fra første alder av 30-årene var ganske kjent i Norge i 1930-årene. Men dette ble nok forsterket, altså linken mot England ble nok forsterket av andre verdenskrig, altså særlig i akademiske kretser, så var jo tilknytningen til Tyskland før andre verdenskrig like sterk som til England på mange måter. Men den linken lukket seg jo i en del år etter det, så da ble det jo på en måte forsterket. Men tippekampen er fortsatt en viktig drivkraft. Altså, i hvert fall min generasjon husker jo tippekampen som det vi kunne se av fotball. Vi så jo frem til tidlig i 90-årene så vi mer engelsk enn norsk fotball på TV. Norsk fotball var cupfinalen og noen redigerte utdrag fra landskampene. Selv Norge-England i 1981 fikk vi ikke se direkte. Altså, vi gikk faktisk glipp av begge de norske målene fordi Dagsrevyen gikk samtidig. Så det var ikke så mye norsk fotball vi fikk se, men vi så i første omgang 10-12, senere 15-20 tippekamper fra England hvert år. Og det var det som var kjent stort sett av direktesendt fotball. Det har selvfølgelig hatt enorm betydning fordi det videreføres fra eldrebror til yngrebror eller søster, fra generasjon til generasjon, etc. Men jeg er ikke knallsikker på at denne dominansen av engelsk fotball vil vedvare de neste 10-20 årene. Jeg ser ikke bort fra at for eksempel spansk fotball kan utfordre engelsk fotball på det norske markedet i de neste 10-15-20 årene. Det ser jeg ikke bort fra, så jeg tror nok TV 2 må gjøre en innsats for å skaffe seg rettighetene der når de skal henge med. Altså når det gjelder engelsk fotball, så skrev jo norske aviser om engelsk fotball allerede for over 100 år siden. Like etter forrige århundreskiftet brakte en resultater fra siste serierunde. Rundt 1902-1903 så figurerte dette i norske aviser. Så interessen er egentlig kjempegammel. Og derfor var det jo ikke noe tvil engang når Norsk Tipping ble opprettet i 1948, at det var engelske kamper de skulle ha på tippekupongen. Det var helt selvsagt. Kong Olav skal ha vært Arsenal-supporter, en masse kjente folk har bidratt til å opprettholde denne linken. Klart tippekampen har vært viktig, og senere TV-produksjoner. Sånn at jeg vil jo si at engelsk fotball i dag har et forsprang på de andre ligaene. Som altså det å være plantet i denne kulturen. Så det skal jobbes ganske godt fra spansk og andre ligaer for å ta igjen dette. Så engelsk fotball ligger godt an til å være i førersetet en god stund til. Tysk er jo selvfølgelig, de har det fortrinn at de trekker veldig mye publikum på kampene, men de er fremdeles jeg vet ikke om de er nummer 2 eller 3 eller 4 ligaer i Europa, og det er en del ting å ta igjen også der. Største utfordringen for tysk og spansk fotball til å konkurrere, etter å ha sett noe av det som kjennetegner de som blir hekta på en liga, er at de ønsker å reise dit. Og der har England et klart fortrinn i form av språk. Det er ikke tvil. Men at fotballturismen til Tyskland er allerede sterkt økende. Barcelona fra hele verden. Og du vil si at i noen land så er spansk fotball det mest populære, i noen land er engelsk fotball det mest populære. Men at den norske linken til England skulle være noe sånn selvsagt og evigvarende, det er jeg slett ikke trygg på. Sånn som det ser i dag, så vil jeg tippe at Spania legger bedre an enn Tyskland, men ut fra mine personlige preferanser så vil jeg helt klart foretrekke at interessen for tysk fotball i Norge økte. Men det er media som har veldig skapt dette her landet, ikke sant, med lange tradisjoner av tippekampene og sånne ting. Hvordan er media nå, altså med interessen? Altså det er jo mye andre stemninger, ikke sant, med betalingsregler og sånn innvirkning på interessen og det her. Ja, nå sitter jo ulike medieselskaper på ulike rettigheter, så de vil jo så godt de kan forsøke å markedsføre den ligaen de sitter på rettigheten til som den beste. Så TV2 er jo nødt til, nei, Kanal Plus er jo nå nødt til å si at norsk fotball er det mest spennende du kan se på, ikke sant? Fordi de sitter på brorparten av rettighetene der, etc. Men de selskapene som da sitter på spansk og italiensk fotball vil jo markedsføre dette tungt. Men jeg tror jo at når Norsk Tipping valgte engelsk fotball, og når NRK og de nordiske TV-stasjonene valgte engelsk fotball i 1969, så reflekterte det også det som var seernes interesse den gangen. Jeg tror ikke det var noen nasjon som var i nærheten av å være like interessant for publikum som England den gangen. Jeg har lagt et kort spørsmål til en annen storbud i Oslo, Skeiv. Da må det være veldig kort. Jeg kan spørre kort, men det har svaret blir. Jeg kan bli lenger. Jeg synes det stikkordet som kom her i stedet om integrering er viktig. For da kan vi se på hvordan da situasjonen er til rekrutteringen, både på Skeiv og Vålerenga. Så er innvandrerandelen veldig høy. Men når man kommer høyere opp, og ikke minst opp på A-lagsnivå, hvor er det blitt av? Vi har en stor pakistansk befolkning i Oslo. Hvem er det som nå helt opp? Det er marokkanerne. De er jo en forsvinnende andel sånn sett. Hva vet dere om dette? Hvorfor forsvinner de innvandrerungdommene på veien opp til A-lagsnivå? Når dette framstår som en mulighet for dem som faller av videregående, det vet vi jo at de har veldig stor fradragsprosent. Det begynner spørsmålet å bli langt, men altså perspektivet er. Hvordan kan fotballen klare å få dem med og gi dem den muligheten til faktisk å komme opp på øverste nivå og lykkes? Og hva vet dere om dette? De har gått inn av dette. Jeg vet ikke så mye om dette, men en kan jo spekulere litt i at det som skjer er at folk oppdager at fotball er en usikker yrkesvei når man begynner å bli voksen og er nødt til å tjene penger. Det er vanskelig å tjene penger på fotball, og så kan det jo også ligge mer kulturelle aspekter til pakistanere i forhold til andre. Det kan ligge ulike preferanser i forhold til hva slags ballspill en blir mest tiltrukket av. Men dette kreves det rett og slett mer forskning på for å finne ut av. Ja, det er ikke noen tvil om at i nordafrikansk kultur så er fotball en kjempestor idrett. I Pakistan så er det en ganske liten idrett. Det samme så jeg i England, de store indiske miljøene i England har jo jevnt over ganske liten interesse for fotball. Det er jo de vestindiske innvandrerne som utgjør brorparten av de etniske minoritetene som er vokst opp i England, men som da slo gjennom i engelsk fotball fra slutten av 70-årene med sånn type Will Anderson, John Barnes, etc. Så det ligger nok en del kulturelle ting her også. Det er jo sånn at, merkelig nok, sånn intuitivt merkelig nok, så er det også sånn at de tidligere britiske koloniene, de var de eneste landene som England ikke spredte fotballen til, underlig nok. I dag er jo fotball i ferd med å slå gjennom i land som USA, til dels India og sånn også, men opprinnelig så har dette vært svært små fotballnasjoner. Og en sånn vanlig forklaring på det er jo at, som Matti snakket om, sjøfolk som var de første som spilte et fotballkamp i Bergen. Jeg sier ikke Norge, jeg sier Bergen. Og det var sjøfolk som fortsatt eksporterte fotballen rundt omkring, og det skyldes jo da at fotballen var allerede den gangen, altså fra midten av 1880-årene, så var det arbeiderklassen som spilte fotball i England. Mens de som var sånn civil servants, altså statsadministrasjonen, de som reiste ut for å administrere de engelske koloniene, de likte rugby og cricket. Og de tok da med seg de idrettene til India, til Pakistan, etc. Sånn at, merkelig nok, så er det da altså de tidligere britiske koloniene er de landene hvor fotballen tradisjonelt har slått svakest, merkelig nok. Flott. Tusen takk til Matti, Arve og dere. Og tusen takk for oppmøtet. Vi har en liten gave. Kopi av et lekkhus fra 1814. Av dere grunnlovsjubileet. Du ser på hva med Lasse Eksen var det i gang. Vel igjen.